I Losjen Teater 20. april braker det løs med arrangementet Studentimpulser. Et nytt samarbeidsprosjekt mellom Festspillet i Bergen og en rekke studentorganisasjoner. Da har vi samlet et helt fantastisk knippe, eller en gjeng av strålende musikere og dansere, artister. Vi har fått med oss Leif Ove Ansnes, vi har fått med oss Håvard Gimse, vi har fått med oss Henning Kraggerud, vi har fått med oss Per Arne Glorvigen. Trond-Viggo Torgersen er kveldens konferansier, og ifølge ham er dette noe vi ikke kan gå glipp av. Det er jo bare studenter som får være med på det, så det er en sånn positiv, sjofull hendelse. Men altså, de som ikke benytter denne anledningen må jo være direkte ukloke. Fordi at jeg har ikke vært borte i et arrangement som har så mye forskjellig i seg. Det akademiske kvarter er også aktivt engasjert i hendelsen. Du får ambient, faktisk. Du får dans, du får teater, du får revy. Det er klassisk, det er på en måte det drømmehelhuset vårt. Og vi flytter mesteparten av våre ressurser bort her for å få et best mulig arrangement for studentene. Burde ikke dette være gode nok grunner til å fylle Losjen-saler 20. april?